har valgt å kalle skøyten Askeladden, fordi det var et av Inge Stenslands sine mange dekknavn som lingemann under krigen I Norge. Og så har vi også syntes det har vært en morsom link med eventyrene om Per Pål og Espen Askeladd, med at skøyten skal være en lillebror og for RS Inge Stensland, og på RS Inge Stensland som fadder. Og en ny redningsskøyte, den bringer oss et bitte lite stykke nærmere vår kanskje uoppnåelige, men allikevel og bokstavelig talt livsviktige visjon, som at ingen skal drukne. Jeg døper deg RS Askeladden. Må hell og lykke følge deg og ditt mannskap på din ansvarsfulle gjerning langs den norske kyst.